Hei, alltid litt sånn her lugg i begynnelsen. Så dere trynet møtt, men det nok så rolig, så jeg tror jeg tar og skifter over til et litt mer stødig kamera. Der, det var litt mer som stift. Hei, artig, Mighty Toby. Alright, Kojima-koden, utvidelse av den. Det ganske kort. Så jeg tenkte, går det an å gjøre noe litt mer sprell med den? Og går det an å bruke den som en slags sånn grunnlag for å teste noe som jeg har tenkt på i ganske lang tid? Nemlig det å åpne vinduene da, mens jeg jobber med den. Egentlig ganske idiotisk påfunn, spør du meg. Stokk. Oi, ja. Og på tide, Thomasen. Men, dagens prosjekt. Hideo Kojima, han har tatt av verden på det jo. Hideo Kojima, han har tatt av verden på det jo. For dem som veldig kjent med denne jingle, så vil dere høre at det partiet her nytt. Kom deg ut av kroppen til min kompis. Og det nesten det første punktet vi kan gå løs på. Det jeg legger merke til at vi har, vi har et parti her der en Stian sier til en stakkars gud. Og det jeg legger merke til at det veldig mye delay på den. Og det såpass mye delay at det blør over i denne fill-in-greia her. Og det tenker jeg sånn, det ikke nødvendig, så det jeg gjør, jeg tar og fjerner selve dere delay-greia. Sånn. Yes, det funker bedre. Kom deg ut av kroppen til min kompis, ja, den var jo ikke med. Hideo Kojima har absolutt tatt over PC-en min, tror jeg. Kom deg ut av min MSI-laptop. Kroppen til min kompis. Ja, og rett før det nå, så hører jeg at en Stian sier. Jeg vet ikke hvor godt det kommer fra til dere, men jeg synes S-en til en Stian fryktelig høy. Og hvis jeg ser på waveformen her, så tror jeg det her S-en hans er. Derfor tar jeg tak i den, og så tar jeg og damper den litt. Jeg kan legge på en sånn de-esser-plugin, men den jeg brukt, den ikke sånn kjempekompatibel med Reason, pluss at den koster peng, og er en sånn fyr som liker å gjøre ting manuelt. Åh, det mye bedre. Apropos dere sibilance det kalles, jeg vet ikke hva det kalles på norsk, men sånne, sånne lyder som spredt liksom veldig ut i lydmiksen. Et artig liten sånn fun fact er i Andreas sin Patreon-pæle, hvis dere husker på den. Der er det et parti i vers 2, tror jeg, der jeg har lagt på en sånn der de-esser-filter. Og det, den har gjort en ganske bra jobb, men den gjør også sånn at det høres ut som Andreas ikke har noe tenner. For at hvis dere hører på der Instagram-posten til Nerdelandslaget, der han søng Patreon-pæla, så er det et parti der den høres litt sånn. Ja, og en ting til jeg tenkte som kunne vært art. Har du noen fun facts som kommer inn i visning? Da jeg var gjest i Nerdelandslaget, så hadde jeg jo egentlig ganske mange fun facts om hver jingle, men jeg var liksom så usikker på om det var verdt å bruke sengetid på, egentlig. Så hvis det er noen som lurer på noe, så det er bare å spørre. I den fill-in-en her. Kom deg ut av kroppen til min kompis. Jeg skal bevege oss vekk fra en ganske straks nå. Så er det sånn at jeg tenker det har passet med, for det er jo ganske 80-tallsaktig preg, det er jo sant. Jeg tenker at det kan være litt artig å lagt på en liten effekt når vi er, enten når den her fyller inn akkurat når den starter, eller når vi kommer tilbake fra den. Kom deg ut av kroppen til min kompis. Ja, selv om hakkinga selvfølgelig er artig nok det også. Så det jeg har lyst til å gjøre er enten å legge inn en sånn skikkelig sånn cheesy sånn thunder-lyd. Jeg føler at det er litt sånn, litt Neo Tokyo. Det jeg tenkte jeg skulle spørre dere om var den lyden her.
Eller poäng till den som klarar att namedroppa vilket spel det är från. Det stämmer på en prick. Dr. Robotnik, det är absolut Mario. Kom då ut av kroppen till min kompis. Det står Mario texten, ja. Ah, ja. Oops. Kom då ut av kroppen till min kompis. Jag syns också det har varit lite grann rart. Ja. Det var inte så bra nej. Nej, jag är lite enig. Det är liksom kroppen till min komp. Det är som ett taktiskt fel, ja. Ja, Tinctorius, väldigt artigt att du hört att det är justerat Temple of Time dingo. Andreas sa att du samlar lite som gregoriansk manjekor. Och det som är så morsomt då, det är att jag tog bara och sökt på Temple of Time. Jag har ju inte någon väldigt många i cirka då. Det är att jag har ju faktiskt inte spelat Ocarina of Time. Jag känner ju inte där Temple of Time referensen i det hela fatt, för där sökte upp. Så då blev jag säkert bombarderad. Så tänkte jag sån, kanske det här är ett gott förslag, men så visste det sig att det var ju direkt det. Nu kände jag. Och jag bara jobbar runt i utan västa att det var det. Jag tänkte liksom någon sån Indiana Jones-akt eller någon sån där fångande på fortet med passpar 1 och passpar 2 som står och hamrar på dörren, men sen liksom får det stendörren att gå igen då. Nej, det fresh mycket att spalta. Ja, nej, jag tror det är ett fantastiskt spel, men och pröv det idag, det är lite rent tungt för att jag spalte nämligen på 3DS. Och jag tänker att här är det mycket historia som jag dessvärre inte fick ta del i. Annars inte att det var väldigt kul. Jag kom till Goron City tror jag, det varit lite vart i källaren med utan att det är ett dåligt spel. Åh shit. Inte sen hatmedel men. Då går jag glipp av mig. Åh, det vill aldrig vara samma att pröva det nu. Ja, jag är ganska säker på Ingerock att jag gick glipp av en ganska stor by. Jag anerkänner att det är historiskt då. Det är helt säkert. Men dessvärre i mitt tillfälle så var det faktiskt jag hade lust på 1964. Det blev PlayStation. Och jag huskar på jag syns det var väldigt kul att se på syskonbarnet mitt som spelat Super Mario 64. Men jag hade Croc på PlayStation 1, nästan någon som har prövat det. PlayStation sett försök på Mario 64. Fun fact om Croc förresten. Jag så köra på den här menu-themen och så är det ett parti där som är akkurat samma tonen som i Super Mario 3D World. Du hade klocka att se. Ingerock, du klarer jo faktisk å sammenligne du som hadde begge to tingene på det tiden. Ja, ja. Nei, men det er fint. Det var Tombaraida. Tombaraida. Så, Tombaraida. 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 Nei, men ok. Japanski. Tomba hadde også. Her har jeg spilt demon veldig mye da. Ja, for så. Her har jeg rett og slett jukka litt rent på bassen. Og så kommer vi et sånt kult party som jeg ganske fornøyd med. Altså, Kojima-koden, det den mest sample- eller loop-preget låten jeg har ordnet. Andreas sa at han ville ha en jingle til Kojima. Spalten, og da nynnet han på noen sånne sånn synthwave-greier, og så tok jeg og hørte på litt sånn synthwave-loops og sånne ting. Så bare lappet jeg litt rennig, og så sendte jeg forslag til Andreas, og så tenkte jeg, greit, nå skal jeg komme i gang med noe, så skal jeg liksom lage det til Mett da. Men så sa Andreas, ja, akkurat sånn skal vi ha det. Og da tenkte jeg sånn, ja, ja, greit, da var han plutselig ferdig. Og det føles litt sånn feil for min, for jeg er vant til å på en måte lage alt selv. Jeg er ikke så vant til å bruke loops. Så det är också det som jag kanske är premisset till att jag har lust att liksom fikla lite mer på en Kojima-koden så den blir lite grann mer farkifierad lite min ja, så att jag kan se att jag agan istället för att ha spelat Dance Eater hvis någon tar den referensen som bara lappar samman massa ting. Hva jeg mener er tidenes mest undervurderte spillmusikk, Alexander Brandon, han som har laget musikk til Jazz Jackrabbit, Unreal Tournament, Unreal, Deus Ex. Superfan av det, mange som sier også at de klarer å høre noe av han i det musikken som jeg lager. Jeg gjør ikke selv, men det stemmer jo tydeligvis da med referansen min. Unreal Tournament main theme, ja. Men har du hørt Unreal End Credits låta? En kompis som han spurte meg, hvorfor er musikk fra pre-2000-tallet, hvorfor er det mye lettere å nynne på både filmmusikk og spillmusikk kontra det det er i dag? Og det synes jeg på en måte også beskriver litt hvor mye mer melodisk musikken var før i tida. Man hadde jo sånne tekniske begrensninger, sant? Man hadde jo fire kanaler, eller tre kanaler, i for eksempel Nintendo og Amigaen. Og når man har sånne tekniske begrensninger, så må man kompensere med å ha veldig sånn all over the place-aktig melodier, mens
nå som vi utvikler oss og kan kvittere med å ha veldig god akustikk og veldig perfekte masterer låter og sånne ting. God reverb, hør på det store rommet, hør på klangen her, altså hør på. Jeg vet ikke om det, om det bare er jeg som har det inntrykket, men jeg savner litt grann den musikken sånn som det var før i tida, og det mer sånn teknisk imponerende i dag, det eller sånn kvalitetsmessig imponerende i dag, kontra før det, og mer komposisjon og mer melodi og mer sånn leken, tenker jeg. Robotsnik, du mener at Mega Man 3 er ganske undervurdert. Skyggen av... Oi, heisann. Takk for at du følger. Mega Man 3. Jeg husker veldig godt at jeg gjorde opptak med en kassettspiller da jeg lånt Mega Man 3 og en Nintendo fra lokale kiosken. Storkiosken. Og da husker jeg veldig godt Snake Team. Så Mega Man 3 er veldig kul musikk. Earthworm Jim, ja. Ja, det var så kult. Det var faktisk veldig kult. Earthworm Jim. One Must Fall, Thomasen. One Must Fall, nevner du. Alt som var født på 80-tallet hadde en lokal storkiosk. Yep. Yes, back to work. Så det var artig å høre hva referanser dere har. Så derfor er det her jeg begynner å legge litt ekstra bass. Og her, jeg vet ikke hva det kalles for noe, men jeg har en sånn veldig... Hallo, Lomster! Takk for at du følger. Veldig kjappe sånne noter som leder opp som en slags fill-in til neste part. Hør nå. Hør dere det? Sånn synes jeg er veldig kult å gjøre. Både på tromma og sånne ting, men også bass. Jeg angrer meg for at jeg aldri lærte meg å spille bass, for at det er, synes jeg er veldig, veldig kult. Og det tror jeg er noe som jeg kunne fått det ganske greit. Og låta der bassen er veldig talende, eller hva skal jeg kalle for noe? Den tar veldig del i melodien, for at bass kan jo være veldig ofte veldig sånn ostinato, som er, betyr at det er repeterende. Ostinato er nesten italiensk for stahet, tror jeg. Derfor sikkert at den går i samme hele tiden. Så er det sånn at jeg synes det er veldig kult når bassen får mutere litt regn, og det her er et eksempel på det. Og hvorfor er bassen sånn? Jo, det skal dere få høre ganske straks, for her har jeg nemlig tatt Stian sin voice. Hei, Trull! Så artig at du følger deg. Jeg følger deg, følger du meg. Hva synes du om det partiet her? Blir det litt for pompøst? Eller personlig synes jeg er veldig fornøyd med det. Det er absolutt favorittpartiet mitt. Dere likte det? Så kult! Takk. Jeg er jo en fyr som har veldig mange spor når jeg jobber. Jeg har kjempe mange spor, og her er egentlig ganske lite sammenlignet med hva jeg pleier å ha. Så det kan gå til at jeg kjører maskiner ganske hardt når jeg lager musikk. Og tenker sånn at hvis det hakker, sant, så er det lett for meg å bare restarte maskinen og så bare begynne på nytt. Men nå som jeg streamer litt og vil ha en litt sånn ordentlig flyt og snakke litt med dere, så hadde jeg håpet på at jeg landet på en slags sånn her, ok, det her er greit nok. Det er noen måten Stian sier ko som plager meg litt. Åja, Kojima, han sier ko, litt rart. Skal vi høre litt på den? Han er sikkert litt strekt. Du ser det altså på waveformen her at den er veldig sånn sagblad. Han har sikkert sagt ko! Og så har jeg dratt den ut litt for å få litt melodi på akkurat den noten der da. Og i god Kojima-referansestil så har jeg lagt inn en lydeffekt. Ikke den jeg, den her. Poeng til den som klarer å finne hva den er fra. Jeg føler passe her. Kunne jeg vært en sånn... Jeg skal prøve å ha tangentene mine rettet med mikrofonen her. Så de notene her er spilt inn. Dere må melde om dere synes det er litt masete. Jeg er jo en fyr som liker å ha ganske pratende leads, altså sånne lyder som er i fronten. La oss høre.
det var også et eksempel på bass som på en måte muterer litt grann fra den vanlige repeterende greia si. Jeg vil fremhave det litt, for at jeg synes det litt kult. Straks nå så vil dere høre bassen gjøre et lite hopp. Her nå. Hvis noen lager musikk, så det lett å høre at det ikke noen plan bak lyden, men ved at jeg tar med bassen og forteller lytterne at det her absolutt planen, så hører jeg at bassen på en måte bekrefter at jo, det her akkurat det som tanken. Hele komposisjonen enig i at lyden skal gå sånn, i stedet for at lyden på en måte sekundær og bare putta på toppen av en beat som går veldig ofte. Så det ikke noe sånn at det ene rett, det andre feil, men for min del så det ganske viktig at jeg viser at sånn skal det være, og det planen som sånn. Litt rart forklart, men du skjønner sikkert. Ja, her litt sånn sprø fill-in, som litt sånn... Jeg ikke helt fornøyd med den, for at rytmen på den litt for vanskelig å forstå, for hvertfall for første gangslyttere. Poenget var at jeg skulle egentlig putte inn Stian sin... Der han snakker, ja, tullig japansk. Så tok jeg bare og søkte opp sånne Metal Gear Solid-lyder, og sånne ting. Og så prøvde jeg å putte rytmisk inn, men lydene såpass isa inn, de ikke så hard, de ikke så plutselig, som for eksempel et hoppelyd i Mario, sånn at jeg tror jeg skal ta en sånn runde og plassere dem så at de blir litt mer sånn tydelige og kanskje ikke så rytmisk komplisert, om jeg skal kalle det da. Hva synes dere burde kanskje forenkle litt, simplifisere, keep it simple, stupid? Kanskje mer av kodeklyden har hjulpet? Ja, kanskje jeg kan gjort sånn som jeg gjorde i dere julerappen til Nerdelandslaget, der jeg brukte Discord-lyden og pitchet den så at den var i harmoni med musikken. Den var jo faktisk allerede i harmoni, det er derfor jeg la merke til det. Mens jeg jobbet med julerappen, så fikk jeg en Discord-notifikasjon. Og så tenkte jeg, oi, den var jo faktisk i harmoni. Jeg husker for eksempel at jeg spilte piano på kontoret, og så stoppet jeg å spille, og så tutet det en bil i en perfekt E. Jeg tror det Ford som tutet i E, og det var liksom akkurat avslutningen i den melodien. Og sammen med den robotstøvsugeren som jeg har hjemme, når den er ferdig, så ser jeg du, og det var akkurat i harmoni med en låt som jeg jobbet med. Så den hjelper meg ut av en sånn notesperre, faktisk. Ford som tutet i E, ja. Det er et faktum at den tuter i en bestemt note, og jeg tror det flere biler som er ganske sånn, det skal tute den. Du hører at det tostemt tute på noen også. Jeg snakker om det her, altså, det er rareste. Men nå skal vi få høre det partiet som kommer etterpå, så får vi se. Der har dere en liten modulering også. Og der, forresten, apropos modulering, altså at det går opp i halvtone. Mange mener jo at det å gå opp er bare forbeholdt Eurovision Melodi Grand Prix-låta. Men jeg synes selv at det helt kurant å gå opp så lenge det ikke den samme biten som spilles på nytt igjen, bare i en halvtone høyere. Så det jeg passer på når jeg, noe som jeg ofte gjør da, når jeg justerer opp i halvtone, da passer på at det alltid noe nytt, og det ikke en sånn erstatning for nei, jeg kommer ikke på noe mer, jeg bare tar det samme partiet, og så bare justerer jeg transposer litt. Personlig så er jeg veldig glad i det partiet her, for jeg synes det kul rytme. Jeg skal prøve å spille av uten voice. Så kan dere melde av om dere synes det best å beholde voicen, om den kanskje blir litt for maset gjennom sangen. Det
også et sånt eksempel på at hele komposisjonen enig i liden. Trommene og bassen og alt på en måte går I rytmen, og hele orkestret enig med at sånn skal være. Synes dere det best å ha vokalen på her? Altså sånn? Også et sånt fill-in-parti der jeg litt usikker på om jeg skal gjøre noe kreativt, eller om det bare holder å ha et slags sånn en kontrast der det stopper helt opp. Det blir en litt sånn crescendo, så... Og så synes jeg kult med den telegraferingen til en Stian. Det en, det du hører her. Ja, sant. Bra. Nesten litt sånn dry, litt sånn clean, egentlig. Så artig at Stian flirer som en gamle mann også. Det hjelper jo litt. Åh, jeg veldig fan av den her. Den liker jeg veldig godt. Og det som kult med både Stian og Andreas, de synger veldig, veldig bra. Eneste gangen jeg justerer på den, bare at jeg vil at de skal synge I en annen note. Det aldri at de må reparere noe egentlig, med mindre det et sånn, ja ok, det kan jeg ha tatt på nytt igjen. Jeg vet de kan synge såpass bra. Jeg skal lappe sammen de gode takene, I stedet for å drive og hente og hente og hente. Så kan jeg spare tid med å bare, jeg vet ikke hva, jeg flytter akkurat den stavelsen her. Hører du? Sant? Du ser her på dere, du ser dere streken, den svarte streken. Det liksom hvor Andreas befinner seg mellom tonene. Her ser du pianoet. Ja, Tinctorius kommenterer det, det som jeg snakket om, det med at når en vokalist spiller inn opptak og sånt, så la seg fire sånne takes. Og så kan man drive og skifte mellom dem underveis mens det spilles av I timeline. Og det veldig, altså det, alle sånne dagens vokalister, de høres jo perfekt ut. Det ikke nødvendigvis alltid autotuning som foregår, men det faktisk bare sammenlapping av de beste takene. Eller de beste delene av takene. I mitt tilfelle, jeg har ikke bra nok stemme. Jeg klarer å kore og sånt. Det har jeg gjort med mange til låtene til næringslaget, så jeg har lagt inn koring og sånt. Jeg kan jo se såpass mye at det to stykker fra Nederlandslaget Discorden også, som har vært med meg og hjelpet til å lage en remix, eller ikke hjelpet meg, men de har laget en remix av noen av jinglene. Jeg skal ikke si noen navn om Asten. Hei, Thomas. Hva du? Veldig bra jobba, forresten. Det var veldig kul. Men jeg tenker jo at jeg skal gi meg så cirka noe som jeg fikk det jeg ønsket. Jeg fikk tilbakemeldinger på enkelte partier som jeg var litt usikker på. Jeg fikk for eksempel tips om å bruke denne codec-lyden I en fill-in. Jeg fikk tilbakemelding på at K-en til Hans Stian var litt, hørtes litt rar ut. Ja, Pyso, du har ikke sett det. Jeg føler at det her så, det blir så teknisk og det blir så slitsomt å se på. Så det sikkert derfor jeg blir litt sånn selvbevisst. Snikk, takk for at du følte at det ikke var kjedelig å se på. Du dukker opp på julebordet med en kjenningsmelodi. Ja, jeg skal love deg, Pyso. Jeg har så lyst til å gjøre så mye mer enn jeg har tida til. Jeg har to barn på 4 og 2 år, og det er ganske hardt for oss som jobber med, I hvert fall ingen, sikkert hardt for det fleste, men I den kreative bransjen, der jeg kan de tingene jeg kan I dag, på grunn av at jeg har fått tida til å sette meg ned og fikle på det. Det å da havne I en hverdag der du ikke får tida til å sette deg ned. Så det flaks at de så søte, to år, som de med. Jeg har, apropos barn, jeg har snikk. Du nevnte, tror jeg, I en eller annen sending på nærmeslaget at Paw Patrol var anbefalt å spille med barnet.
Jeg kan bekrefte at det artig, men jeg kan også bekrefte at det utrolig lite stimulerende for far å se på. Nå på Patrol filmen spiller jeg ikke noe liker det heller, men det to player i hvert fall. Ja, Thomasen, du jo nattdyr. Du driver jo og jobber hardt på natta, det tror jeg. Jeg har fått inntrykk det. Jeg har jo flere låter som jeg har lyst til å utvide, blant annet Bit for Bit jingen, som min favoritt i hvert fall. Det jo masse andre referanser som jeg kan lure inn, tenker jeg, i tillegg til de referanser som fra før. Så tenker jeg at dette var egentlig en test, for å se om jeg klarer å få... Om jeg klarer å hantere streams teknisk sett. Nei, men du, jeg takker for følget, og så takker jeg også for tilbakemeldingene. Dere har vært veldig nyttig, og takk for at dere var med meg på det første steget i streamen. Ha det bra, folkens!